Barnekonvensjonen artikkel 19 sier at norske myndigheter må gjøre alt de kan for å hjelpe og beskytte barn som har vært utsatt for seksuelle overgrep og vold. I denne rapporten har vi vært opptatt av at disse barna må få rask legeundersøkelse. Det er viktig av flere grunner. For det første kan det være at barna har fått skader som gjør at de trenger helsehjelp. Men det er også slik at legene kan skaffe viktige bevis til politiets arbeid. Blåmerket forsvinner fort, og det er derfor viktig at undersøkelsene gjøres raskt. I dag er det ikke slik at barn får legeundersøkelse nødvendigvis med en gang. Derfor foreslår Barneombudet at vi må opprette egne vold- og overgrepsmottak for barn ved alle de store sykehusene, slik at barna kan få rask hjelp. Det er ikke hvem som helst som kan gjøre disse undersøkelsene. Noen leger spesialiserer seg på å undersøke barn som har vært utsatt for vold eller seksuelle overgrep. De kalles sosialpediatere. I dag har vi altfor få sosialpediatere rundt på sykehusene. Det må det gjøres noe med. Barn som har vært utsatt for vold eller seksuelle overgrep kan trenge en eller annen form for oppfølging. Barn er forskjellige, så hvilken oppfølging de trenger vil variere. Men mange av de barna vi har snakket med har fortalt oss at den oppfølgingen de har fått, den har ikke vært god nok. Barna har gitt oss mange gode råd. De forteller at de trenger trygge voksenpersoner som kan mye om vold og seksuelle overgrep, og som kan hjelpe dem der de selv er.